Kom igjen, Jeanette! Flyg nå! Kom igjen! Bra! Kom igjen! Kom igjen, nå flyg du! Kom igjen, Jeanette! Kom igjen! Ja, kom igjen nå! Kom igjen, Jeanette! Ja, kom igjen! Hele veien! Flyg! Flyg, kjæring! Flyg! Bra! Kom igjen nå! Kom igjen, nå jobber du! Nei! Det er mindre når det er det, ja. Da er den døtte. Kom igjen, nå jobb helt inn! Now in the lead is Sandra Sjöberg, 33-62 is her time, second fire.